Hei, jeg heter Vårin, og her ser dere en digital sandkasse. Og den skal jeg bruke til å vise dere hva marin grense er, hva et vannskille er, og hvordan man kan gå fra et 2D-kart til en 3D-visualisering av det kartet her i sanda. Og den sandkassa, den er koblet til en prosjektør, en sensor og en datamaskin. Og sensoren, den måler avstanden ned til sanda, som hjelper oss da å visualisere høydeforskjellene i sanda. Topografiske kart, de viser hvordan landet er formet. De viser hvor vi har høyder, hvor vi har nedsenkninger, hvor terrenget er bratt eller slakt, altså konturene i landskapet. Og disse konturene, de kan vi gjenskape i sandkassa ved å flytte rundt på sanda. Og i sandkassa så vil da de forskjellige fargene representere forskjell i høyde. Så de mørke og dype fargene er der forsenkningene. Vi bruker å tenke oss at det blå er havnivå. Og jo høyere du kommer opp i terrenget, jo varmere blir fargene, sånn at du får rødt på toppen. En høydekurve er tegnet gjennom plasser som ligger like høyt over havnivået. Og mellomrommet mellom hver høydekurve kalles for ekvidistansen. Og det er en fast, loddrett høydeforskjell. Og den kan variere fra kart til kart, avhengig av oppløsningen i kartet. For eksempel så kan den være 20 meter, og da vet du at den høydekurven som ligger nærmest havet er på 20 meter, den neste er på 40, så 60, og så videre. Når høydekurvene er tett sammen, så er det fordi at man har en bratt skråning. Hvis man har en mer slak skråning, så vil det være større avstand mellom høydekurvene. Høydekurver lager også en U eller en V-form over høyderygga, sånn som her. Og også i dalformer, sånn som her, får man en slags U- eller V-form. På toppene så slaker det ut, og da vil du se at man får en mer sluttet ring. Så man går altså fra en ganske bratt fjellside her, med tette høydekurver, og så slaker det ut på toppen, og da får man denne sluttet ringen. Et vannskille er den usynlige linja man kan trekke mellom de høyeste punktene i fjellet, mellom to vassdrag eller to elve sine nedbørsfelt. Her har jeg bygd opp et fjellmassiv i midten av sandkassa. Det vil si at nedbøret som faller over det fjellet på den ene siden vil renne ned til ett vassdrag, ei elv, og på den andre siden renne ned til den andre elva. Så hvis jeg nå lager regn over det fjellmassivet her, så ser vi hvordan regnet beveger seg nedover fjellsida, havner i små vann eller i bekka, og renner til slutt ned i den store elva her eller her. Altså, den linja her blir å skille mellom de her to vassdragene. Her har vi et kart av Tromsø. Vi har Tromsøya i midten her. Vi har fastlandet her med Tromsdalen som går inn her. På andre siden her har vi Kvaløya, også høye fjell. Og her ligger flyplassen i Tromsø, ligger på en ganske flat slette. Når man ser på et vanlig kart i 2D, så kan det være vanskelig å forestille seg hvordan landskapet egentlig ser ut. Ved å flytte rundt på sanda i sandkassa, sånn at det passer til konturene i kartet, så vil man lettere se hvordan topografien er og hvordan landskapet er formet. Og når vi slår på 3D-visualiseringen, så kan vi lettere se konturene i kartet. Da ser vi for eksempel at her flyplassen ligger, er det slettere, og også at det er ganske grunt innover i Tromsdalen. Under istida så var Norge dekt av et tjukt isdekke som trykte landet ned. Når isen smelta tilbake, så sto havet høyere enn det gjør i dag, fordi landet var trykt ned. Det nivået som havet sto på etter siste istid, det kaller vi for marin grense. Og det er den blå stiplede linja dere ser her. Med andre ord så er
det som ligger under den blå stipla linja, det lå under hav etter siste istid. Nå har vi hevet havnivået i sandkassa til marin grense. I Tromsø så er den på ca. 45 meter. Og da ser vi at det ligger hav innover gjennom Tromsdalen. Den slette delen der flyplassen ligger er dekt av hav, og at Grindøya har blitt dekt av hav.